Velkommen til denne kanalen. Det hadde skjedd noe med Henrik sin telefon, så vi fikk ikke lage video. Fordi min har ikke støtte. Så dessverre så får vi ikke noen fotballvideo for dere enda. Men husk å se på alle de andre videoene mine. De er skikkelig bra. Håper dere liker, og fortsett å se resten av uka. Og jeg tar langt av det. Og regulering.